Hallå. Ja. Ja, god dagen, öll sommel. Jeg heter Hans Andreas Halvara, og jeg er dekaner av Søve- og Samflagsdølten. Og jeg skal så vegna Frøskaparsetret og Søve- og Samflagsdøltene, skal jeg så bjøre til kun ødlån av være hjertelig velkommen til hentan professor av fyrlesen, tja Fyrus, ga inn i. Så forresten ikke oss jo om antropologiska tjætje, om tan løyklod, som heim og sted hava for samleikan tja ungen. Fyrus har nekvar starvast av Frøskaparsetret. Først var han vist av lærerskolen, som nu er natt, men han er jo siden 2015, så har han vært i starve som lektare i antropologi og samflagsvisen av Søve- og Samflagsdølten. PhD-gjøren til Fyrus fra 2006, var givet ut i 2008 ved høyden Milar, mentan og søgnmoderniteter og en antropologisk løsning av førsk ungdom. Fyrus har skrivet flere bøker og nekvar visendalige grønner og imiskon visendalige tøyariton, begge føreskon og i altjava tøyariton. Han har også starvast av utlandskon universitetet, med landet har han starvast av universitetet i Trondheim i Norge og i 3 år, fra 2012 til 2015. Og særlig han var kjent i førjen for sin gransking innenfor føreska ungdomsmentan, som man har finnst rettelig nekvi. Fyrus har vært en serie virkjen granskare, som har oppebare hakst og viderekjenning innan akademiska heimen, professorer høyde. Tog var det vi støy i tilmelde fra Altjøva akademiska medikarnevnt 1. juli i 2019, var han tilnevnt professor av Frøskaparsetret. Her han i dag også er undervisningsløyere, utbyggverløyere av Søve- og Samflagsdølten. Og til hesen sambandet at Fyrus skal halta sin professor fyrlester i det. Til å frugast om at vi nå også har finnet en donalian, alt jo virkjent professor i antropologi av Frøskaparsetret. Etter tegjen om at det gonger rett av veien og at det grør gengande fot av setsen. Her da fyrir fram nekv undervisning og nekv gransking av haksta alt jo stige. Vegna Frøskaparsetret og Søve- og Samflagsdøltene, så får jeg takke dere Fyrus for det gode samstarvet av døltene, og ønsker dere hjertelig at lukke ved til vel oppbevarende professorhøytene. Aron Fyrus for året, så skal jeg lykke vimersa, som det stender utenfor, at fyrlesen var strømter, og så at han har fyrlesen, så var mulig for at få til å prate at vi har en kaffemåne et eller annet glass av vinen, at han har utanför gången. Så en annan för hjertelig velkommen att sammen och så för Fyrus år. Till väl. Tack. Tack för det, Hans Andreas. Alltid att det är klart här. Ja, gå och höra där. I dag får vi ta oss syndrom plås, små og stor plås, heimlig og fremmand plås, men eisne om heim og samleika. Hetta og ei vita hotøk vi har vært brukt til negv imisk, antropologisk og sosiologisk avstøye, tjøkken tøyina, og som tøyskil negv åraskifte og negv åsamir hava vært om. Og visendalige strøye ikke av enn. Hva et plass, eller et sted? Hver byrjar til, og hver endar til? Det nekka og i landafrøylig kort kunne avmynta, eller det nekka meira? Og hver teker avgjer om et plass, hvordan det skal kallast, allysast og avmarkast?
Hesar og ærar spurningar har vi alltid vært forvitten av kanna nærre. For at røyna skilja hva det merker er knyta bånd til et plås. Vi øren åren, hvordan kunne vi løse relasjonene mellom folk og plås? Hver er fortellingar og søver, røynter og kjensler hava folk i mån til plås. Og tog var det ikke av tilvilt at jeg atlei meg at lese landafrøye, da jeg begynte av universiteten i Oslo, tullja og nøyt i årene. Særlig til at jeg kallet samfunnsgeografi, som minner jeg om til og jeg danskene universiteten eiter kulturgeografi. Ikke ta natur og visendalige parsten av visendagreinene, hva jeg mer vel. Ta var det land og landakort, store ender, stor råk, folketøl og menningarland og i arbeider vi. Etter at jeg var tidlig grunnfag og i landafrøye, som årsnam og kan omsettes til trus ECTS og nødt og altsjåa universitetsskipene, så valgte jeg meg til fyrre av tveimon tjalærogreinen, og i utbyggvingen gav rom for det. Jeg valgte antropologi, eller sosial antropologi, og en neivare løsning av visendagreinene. Og først kunne vi heite mannfrøy eisne brukt om antropologi, men det har vi ikke ordentlig vant med vi, så det får jeg ikke bruke her i det. Etter at jeg var tidlig grunnfag i antropologi, kunne jeg så frukt velge mellom landafrøyelige eller antropologiske kursene av til høvesfaget, det vil si til min masterutbygging og riker. Men til jeg har leitet etter i landafrøyene, oppdager jeg i antropologiene. Nå sa jeg verlig folk, verlig liv, og en av menneskenslige rønt er skilja hese folkene, vi støy i egn og fortret om tarra. Jeg var ikke i Iva, det var antropologiene i for å holde fram vi. Og plåssene, eller te i enskmalton, bokmenton, vanliga kalla space og place, var i grunden et bindelig mellom hesar, store og visendagreinene. Ter her var nekvi fela. Antropologer leita seg ofta uppblåstor ur landafrøyelige skattkammeren og øvåt. Og ettersom rattliga lyte skriva om dette evne av føreskon visendamale, så kan det være en avbjøring å finne best egna av årene og vendingarna til åstøyelige tjatje og en innskjer av varpaljosa. Hvordan lyser vi til dømes monen av space og place, etla av franskon espace og lieu? Og i som omføren kan man kanskje si at space rom eller rumt, medan place et sted eller heim. Men det ikke alltid at just hentan tøyingen gjør neivast og fragreinsna av monen. Og i stotten så space, landafrøyelige rommet, utan innehalt, så at säga, medan place stegi og hever en søvo og et særligt vire for folk. Til to, skal jeg nevna, heller ikke noe lett oppgave at tøya visendalig hottøk ur enskån til tøkst, frankst eller undermal. Annars førest jeg ser ryktmal vi står en årfange, ta det snur seg om at sette år av et plås. Vi har til dømes år som stegar bonten, stegar kjentor, stegar kundleika, stegar damer, stegar kil, leidende stavur. Et sted eller en stavur kan vise til en bygd, en boi eller et plås, som tar tåsa til dømes være om en høvested, men det kan eisne vise til en støv og imot til en rørslo, som tar sagt være at onker stender i sted, eller at mæver kommer i mannsted. Vi har et mål, og i stora mån brukar naturerna og landsleie, her vi eisne landafrøyelig vidskifte, i sånne mynton og hossamponton. Jeg har kattlet henta fyrlesteren røter og vantjer, kvann leiklot, hever stegi og heime fyrir samleikan tja ungdomme og ideal.
Så ungdomren og i onkersvekna ombåar reia trajen i granskingararbeid i munnen ikke glemtur. Ungdomren avhøverdig, ettersom at det vanlige de unge, og de første i samfunnet, og i mest brøytingar og rak, og av vi. De har et slag av seismografisk konsanse, sier ungdomsgranskare vi kvørst. Og tar vi til dømes hitja at såkallade globaliseringsgångten i heimen og hvordan hon avvirkar myndina folk hava av en plosse og heimstegi, så det ungdomren og i meire nekar annar mestjer skifte. Mynden av eksotiske folkabalkon som levde i en avmark av en land og økje, til dømes i en avbyrd og dele eller i en fjerskåttnån, og samfunnet, og i lattelige kunne lokaliseres av en landakorste, var rående i antropologiske granskingene oppbygget noen store parster av 20. øld. Man yngste at skapa ein tøtt mørk, vi var at søtja av korstekningen. Antropologeren Arjun Appadurai sier i en grein, og vi finnes det at det hese einfølt og fætane av plåsson, og i klassiska etnografiska feltarbeidet tog støy ui, at man hever lindet til å lyse antropologer som personer, og i skjoldbøye kross av mørk, medan hine, det vil si heimildarfølsene, var trusht i en støvo som the involuntarily localized other. Man skapte myter om plåss, som boplåss og ikke brøytast og ikke være årekva av omheimen. Som neka og jeg være fra fyrndartøy. Mentaner, sier man, var som åtjar i havnen, frujar, serstakar og neft avmarkar. Hine, det vil si at tei og ikke våre, eller bo i moderne vesterlenske samfunn, våre lyst som folk, og vi har røtter og høyre heima, og vi har helt særlig landslote, vi har helt særligere nattjord. De flott oss ikke. Antropologer avtog seg oppgavene at skraseta og lysa og greina hesar folkabalkanar, og prekva av hvem hatt stegi, bygden, eller daleren, eller ødgen, skapar tæra hoaheim. Ta i tjalanda tøyen endai, og folk i stor tale for å flyta mellom sor og norr, mellom gåmel tjaland og tjalandavelte, for antropologer at spyrja seg sjálvar om tøyen var kommen at enderskåa myndina man har haft av stjernon og mentane tja folkje. Bøker som til dømes Imagined Communities tja Benedict Anderson og Orientalism tja Edward Said, og i 80 årene saman vi nutja breia avhånden for tolking og refleksivitet og i antropologisk greiningon, til sunderløysing av styrno vid kontra hine motsetningon. Nu var hine mittlen okkom, og myter om obrøytelige mentanar moner var avdukajar. Tølja i 90 årene fikk man eina såkallega rumliga vend, spatial turn, og i antropologiene, og i ombår et ekko av rumlige ventene og i mentane landafrøyene. Hetta var byrjanen til et nytt skai i antropologiene. Man fer nu at seta spurnatetjen ved naturlige bondene mellom folk og plåss. Feltarbeidet gjørst eisende leisere av stjernen enn det har vært i antropologiske gransking. Plåss, eller felt, sier landafrøyngren Doreen Massey, alltid i brøyting. Og de utslitt av samskifte, men eisne av søvn og opplevingen, av minnen og drømmen. Heldur enn å lyse et sted som et neft avmerkt økje, og i hever viri og i sjølven ser, så færa antropologer nå at granska samspillet mellom rom, vald og samleika. Flytføre ver et tjattne hotak i granskingene. Og det er alt flere folk i heimen om. Vi knyta sine liv og sine samleikar
til flere plass og i flere imiske London og det har tid til syn. Tjuende øld, sier Hanna Arendt, var kjent av heimløse og ein støye som ikke fordøme og av rådløse og ein dypt som ikke fordøme fyr. Vi øll blivet nomader, sier Ian Chambers. Vi lever i en nomadisk heime, sier Sigmund Baumann, og vi skriver om en flåtande modernitet. Vi rådleis og stegarleis, sier ånder. Vi trøtt av trøven, vi må slippe akkara trygg og trø og røter, sier Deleuze og Guattari. Og i Eins og Lisa Malki, så ikke fletta folk, som firemynter og i det territoriale heimenom. Fletta folk, sier Malki, mastra nomadiske rørslenar og klara stand imot einkvarjare kategorisering i mundelstedet. Giorgio Agamben fer så lengt som å si at vi øll bliven fletta folk. Sociologen Manuel Castells tåsar om nettverkssamfunnet og rymligere bildger vi søgnen avstøye vi fylger samme spåret. Plasset hever mist sin tøytning, meter han, for i samleikene til folket. Arjon Appadurai tåsar om global etnolandslø, eller etnoscapes, og vi søgner røynt av greina heimen, utan å nøyast å bruke hotøk og i vanlige viser til mørk og røter. Hetta viser, sier Michel de Certeau, at plass blivet til nækka og signalerer immobilitet. Men hva merker dette i grunnen? Alt vent av høtte? Plasset pura tømt? Eller man kanskje færen et sindre og lengt i strempene etter å ruiva seg leisan fra gamle paradigmene? Det til flere som halta, og tog et nytt rak avveis. Et vist av avstøylet motrak som røyner å finne en bedre jaunva mellom sted og rørsler. Men lät jag nu spekliga och verkliga förska och in och förska kontexten. Føringar flest har livet lukkeliga og vitande om hesa rempingar i samfunnsgranskingene. Og i hava, så å sia, kvett her røter til land og heime, eller hvordan lyst her i en nødjon ljøse. Føringar to eisia, eisne mester av globaliseringsgångtene. Og flytføre nækka vi alltid hever kjent av samfunnet i Nord-Atlantshavet. Ønsken ive kan være at føreste samleisen hever tatt tilknyttet til førjar som sted og land. Og teljande sanger og iskjengar, søver og eventyr, lysa hetta sambandet i sterkon åren og myndon. Best heime fyrir meg, det vesa litt og lyte, heime ei borstor bøyte, skjolt sett vær negg i ve, sier Hans Andreas Djoros til dømes i einar iskjeng. Og til eisen nækka i store pastor av ungdomsgranskingene som har haft endamålsa kanna. Hvordan kunne vi lysa mentanalige samleikan og gerandesløyve til ungdom i førjen i det? Hvat fyrir framtida tankar hever ungdomren i mån til spurningar om heim og flyting. Hver høyre han heima? Heime kan ha flere tøytningar. Heime, sier Helene Pristed Nilsen, et fjølbrøtt hotak. Vi vanliga viser til en kjenslo av rådfeste og tilknytte. Vi først og fremst skapar en vera heima-kjenslo. Vi ikke i samljøve vi alt sjåa flytføre. Vi fører vera heim, sted og familie, ofta knytt saman i eina og som og eint.
Til at være heima, sier Jonathan Schwartz, en særlig kjensla som kletjest ta du erst lengt av landet skåten og fart heimlangsel. Heim snur seg ikke einan som et hus, men eisne om eina meira eksistensiella kjenslo av at høyra til. Gassam Hake tåsar om homebuilding, til at bytja et heim som eina prosess, her og kjensler av at være heima vera setta saman. Heime være byggt, sier han, vi kjenslolig om byggetilfære, og 4 grunnleggjande kjensler skulle sambart honom vera nøkta igjen. Tryggleitje, inneleitje, eller familiariteter, felagsskapur og kjenslan av møveleika. Nastan lykka mykje hver de er stødd, og hver er overvisser til livet vi, så røyner folk alltid at skapa seg et heim, her de er. Heime er onkrastane. Det hever en rymliga dimensjon, men det er ikke visst at det er et helt avmarka plass. Heima er her og ikona tøyn avgjør at det skal være, sier en føring vi arbeider skipet og heimshøvnen. En av okkara mongo long distance workers, som de kallar det. Vi en grein tja samfunnsgranskaren Jesse Hogard. Konan og bøttene byggva i Brasilia, foreldrene og skilfalskene byggva i Fyrjon, og store parter av tøyene er medveren stadtor i søgnom flåtande heime, og i eisne er arbeidsplass hansara. Ta de fer i ferie, så fer de kanskje en ta til et 4. plass. Jeg er aldri heima allikevel, så hvor skulle jeg vært han vi avgjer hva vi skulle hava bostad, sier medveren. Velkommen heim, sier flåtherrene til Atlantic Airways, hver fer et flåfær setter seg av vødlen i vaven. Ta er heime ikke et avvist hus, men følger i sin held. Følger er heime. Heime heldur fram ved at det har tøytning for samleikan til ungdommen. Begge som er tøtslet og kjensleligt plass at høyra til. De unge setter seg sjølve av et veamot, mittlen til lokala og avmarka i stegi, og til globala og endaleisa rommet. De innskja ser, som antropologeren Annika Lems sier, et sted at byggva og er nå åpet til at varnast møvleikar å flyta seg fram etter i søgn og løyve. Nek ung hava en samleika, her heim og tilknyttes kjensla vera strekt ut, så at de få at jeg i Doreen Massey har kalla en globala styrkjensla. Så stad kan heim i eisne kjennast som et sted at høyra til og er bæg verligt og imynda lokalt og transnationalt. Nek førisk ung hava en samleika og er knyttet at meir enn einom plosse, sier Erika Hayfield i eine grein, og hikker at flyting og flytedreimar til ungdommen mellom Førjar og Danmark. Hon tåsar i søgnon tekst om 2 plass og i einon tvisemme, Danmark og Førjar. Ung i Førjon er knyttet av søgnon heimplasse, men samstundes hava de ofta en langsel etter plasson handan havsbrunna. Hetta, at hava en samleika som knyter seg til flere plass, og gjerna flere enn 2 plass, vil vi kvart lagt fram som en tropol tvistøva. Men hvor er det en tvistøva? Det har velst alltid om hver jeg fjatan to hever av stjernen. Og virenon i stegi hever fyrir en staklingen. Hver sier at det er nekka og naturligt, og i at vera knytter at flere plassen i senn. De unge hava tørv av samanhalte og avmarsking, men de hava eisne bruk for rørstlån og åpenleika. Jeg følte at det var sera tøyande er røyna at flikva vi munnen ekno vansjon, sier en ung førers kvinna,
Vi PhD-ritgjerne Kjakarin Johanna Leitestein Knudsen. Vi forteller om sin relation til heimlandet Førjar og til Danmark, som hon var flott til. Heime som tar plasset, og i einer vaksen oppboi, og her i familjen bor, ikke alltid et sted som einast gjør gode kjensler. Et heim hvor man flytter bort fra, kan eisne vetja neilig minne og gjeva pynefotla kjenslo. Men man velger sjølver hvor jeg søver og man forteller om sitt liv. Man brukar de gode minnene til å skapa seg et nytt heim, og at han hatt, så kan man säga at man flyr, hos man hever røter og kristian. Polske høvenderen Olga Togarsuk sier i skaldstøvne ferande i danskar tøying. Det som sårer meg, stryker jeg fra mine landkort. De steder hvor jeg snublede og falt, hvor jeg ble slået, hvor jeg ble dødelig krenket, hvor det føltes pinefullt, finnes ikke lengre på det. Såleis vera kort og minne, plås og tøyerskai latta saman. Småar odjar jo bæra et godt sted å bygge tja fuklon, sier rebelska Barba i filmen Bye Bye Bluebird fra 1995. Kanskje småar odjar ikke bæra for fuklar, sværa vinkona Ranva, men eisne for menneske som ikke innskja å flyta bort. Hetta fer fram av lovetlån i Vavon, i sista bråte i filmen, og endar vi at Ranva stender etter, ta vinkonan flyra sted. Filmeren snur seg om sted og heim, men eisne om at bli vaksen. Ferien inn i vaksna mann av løyve fyrir Ranva ein fer heim til Førjar. Filmeren endar og ferien endar. Førjar nødja og gamla heime, tog gentnar hava bo utanlands i negvar, men familjenar i Førjun. Håast her av liva som kosmopolitar i størbøynon, så føler her at Førjar som sted gløyper her til at de kommer heim av klettene. Ter få en verlig kjelk, ta at her hitta helt vanlige folk, vi så at sia liva lokalt. Sambandet vi hese jarbunden og folkene, ofta skilfolk tarra, sender gentene inn i en djupa eksistensiella kreppo, og tar må kjempa seg bortur jord. Endertøknar og tan øttaleisa livsrytman at byrja vi ikkje til at halta ut, så at han frileis og gentenon ur størbøynon. Og etter gjørta notturan virkar eisne trustande at her. Det kjenner seg minne og minne i landslandon, som fengar jeg i en sterskon melderstrøm. Livsøv og fortellingar å vea mot, sier Annika Lems, mellom plåss og minne, ur forstøyne, som nesta vi røynter og honam ur nutøyne. Hetta meine jeg, et menneskans litt sjånarhånd, men eisne en pastor av nudjon ratje, og ikke særlig skjønnligt i fatsjonen enn, men som leitar etter en nudjare jaunva, mellom ta lokala og avmarka i stegi, og ta deterritoriala globalisera i heimen, og i einans hever rom for nomaton. Og i søgnare PhD-ritjer om utländska kvinnor, og flottar til Førjar, forteller Rona Pryti Isfeldt nekra ser og avhaverdar livsøver. Og i sida nekka om hvordan kvinner skapar seg nudjheim og en nudjland. Her forteller om dagliga strever for å finne seg et plass, for å lære male, få et nettverk, få familjeliv å virka, og så framvegis. Og i einare familie, her konan asiatisk og mævren føringer, sier Rona at the combination of both cultural ways is transcending place and cultural barriers.
as they are combining both the Thai and Faroese ways of living. Familjan skapar seg et heim. Vi gjør ødlån personen i huskjennom kjenslene av at være heima. Hesa kvinner jo ikke out of place. Det ønsken. Det ikke gjørligt. Og det jo ikke rådleiser, som onker kanskje har hod å si. Så det arbeider lika hardt, om ikke herre, for å skapa et trygt og støvått heim til sine familier, som en og hver andre gjør. Eit kvart plås, sier Tim Ingold, ein saunan av tinkon, det en knutor av søvun. Og her knuteren ikke nækko man skal røyne å løse opp, nækko for tre. Så knuteren punktet og i binder imsar søv og trakkere sammen. Til dømes søvna tja mannen og søvna tja kvinnene, og i dømen og rikerne tja runo. Plås heva tøytning for folk, og til sast vi har vært på ljós av gerandes liv terra, og fortellingene og det heva om plåsen. Danske antropologen Kirsten Hastrup har tåsa om en topografiska vent i fagenen. Og kanskje det teka munnen av fotland, men som skal gjeva tekjen om at stegi atter i fokus. Tå ikke i somo romantisk mynd som klassiska feltarbeid tekna opp. Atter til ungdommen. Ta jeg av arbeid ved gransking av føreskånd ungdom, så har vi kvart brukt hodtetje atjer for å løse tøtningen i stegi og heime heva for gerandesløyve og mentanaliga samleikan til unge føringen. Hette et hodtjek som til Anna Sigmund Baumann har brukt til å løse folkeflytingar og vidgjera spurningar om samleika i okkara tog. Atjer en god metaforer. Han færre minsta leie nøker vi skifter fram, og jeg halte sida næka om hvordan ung navigera og teka avgjerer, som har tøytning for samleikan og i nutida samfunnet. Her at metaforeren avhåvert å bruka, ettersom talan om et fiskevinne samfunnet, her skip og båtar parter av landslandet. Og hugsa vid om avstøy til Sigmund Baumann, her han tåsar om en flåtande modernitet, så atskjere just det rette anbøye at heva tjasar. Det som fyrr tyktes lotfallsliga støvot, sier Baumann, gjerst og i det alt meira flåtant. Mennesker har ikke langer nekka naturligt heim som fester okkon til grunderna, ein så røter binda trø til hjørna, understrykar Baumann. Håast større orska, helst ångandui, hever vært løgt og i leitandene etter just einon ektavon heime enn just i det. Vi har atskjere at kasta, ta skipet skal stekkast. Atskjere hever sina firmåner i mån til dømes røter, som metafor. Atskjere kan halast opp og kastast ut attor, meira enn eina fyr. Du kvetter ikke atskjeres kjetna, til at du skal vujar. Du teker atskjere vittar. Om nekar i venner å sikla vandaskjegg for at halta okkon til ta maritima myndamale, så det ungdomren. Og de tidsast ikke at være bensjen for at kasta atskjer, og heller ikke for at hala det opp og halda leina fram. Hetta sast til dømes ta ung vera byen at lysa sånne hoksaner og dreymar om framtøyna, vidvitsjande familie, arbeidsløyve, bostier og flytig innskjom. De vita vel hver i røtnar, eller opprunnen, eller bandomsheime jo, men de stora ikke for at vartra farvel og leita handan havsbrunna etter nudjon og ørvise livsavbjøringen. Og i einare av mine kanningon sier at de fleste unge og heimildarfalskene, og i her som fører noen om 15-16 år alder, at de innskja at røyne at bygge på ånkre ærastan. Møvelige eisene vi gjennom fremmande landet,
og i ena tøy. Men de ønsker at være av heimstaden eller nærhendes, ta i de verlige skulle sette bygg og få sine egne familier. Så nekven av hesen ungdommen være løyv i utenlands, hoksa som er tøyere avmarka eventyr, og ikke som en værende fer. Hette to sjølvande einas tankar og dreymar om framtøyna. De fleste i kanningene råkna heimstegen tja seg, bygdena, bojen, som er trygt sted og ikke fyrir brøytast særlig nek kommande årene. Og de fleste unge innskja seg ta saman omkjemer bare et vanligt liv som høskar til lokalsamfunnet og de sier seg høyra til. Spurt og hvor han innskjer å bygge i heimbygdene tja seg i framtøyene, sier en dronker. Jeg vet ikke. Jeg har alltid bo her. Det kjennes som at jeg eier bygge her. Eller kanskje ikke. Lat dere nå hytja er sin nærre at spørningen om samleika. Hvordan kunne vi bruke atkjere at løysa og greina samleika samreiengar ungdomsens ideal. Atkjere som kunnot et ambo som skiparen brukar til å binda skipet fast vid og særlig om plåse. Skiparen gjør sjølver av om man skal fære i nytt farvatt eller venda vi og sykla i kjent og kjekve. Eisne kunne være sagt at skiparen teker en part av sin heime visser. Han hverstje råd festor eller rikter opp i råd. Han høyre så å sia til havet. Vi atjer noen til taks, kjenner ungfolk seg fri at færa lengt bostor, og en teg, ta tøyene byggven, kanskje venda vi og færa heimater. De kunne alltid hala atjer opp og venda heim, om neka skulle ikke gale. Mynden tja Baumann av flåtande moderniteten, vi setter folk i en evig bystøv og hever veikleikar. Hon undermeter til dømes lokala samleikan og steg tilknyttet tja folket. Det er jo ikke ødel ungfolk, og så at sia reas til at være bonden at heime synden, så som Baumann annars hever ho at halte på. Det er ung og tryggva framveis, at det er plass og heim at høyra til, Håvast nu tøyer samleikar kanskje ikke er ens støv og faster og tar hava ver. Det vil si at moderniteten gjørtist flåtant. Ved at bruka atjere som symbol har vi lyst flytinga ringgrasna som neka anna enn til at kvetta røter tja fölkje. Flyte minstre enderspeklar i grunnene samreiengar om lokala og så nevnta lokala samleika hins einstaka. Og at her vi vera vi til å stia tilknyttes tjenestene tja falskje. Unge føringar har meta sitt fralse til å flyta, til å sjølver velja hver der skulle byggva. Men samstundes sast eisne at føriske ungdomren varliga og tilvita tryggja seg imot å missa tilknyttet til familjerna og barndomsheimet. Jeg er ferdig nå at røyne at taka saman om. For å svære spørningen om hva en leiklot heime og stegi hava fyrir samleikan til ungdommen og idea, har vi vært nøytter at tåsta et syndrom sted og heim som hotøk og evne og i antropologiskare og ærare ho- og samfunnsvisendaligare gransking. Her har vi mittel annet seg at globalisering og alt som har flytføre, eller mobiliteter, har haft stora avskan av tjatje om relasjonerna mellom plåss og menneska. Vi tar seg at folk ber jo i førjon og ærastane knyta seg til plåss
og de skapa heimborsterur, oansett om de hava alltid boa samma plåsse, eller om de hava en livsøvo og innehelter flere boplåss og i flere London. De unge i Førjun er pastor av en globaliseret heime, og har i nekvom førun tatt kjensleligt og sosialt samband vi flere imisk plåss. Men er samstundes ser at tilvita om sina familje og sin lokala samleika. De er en hatt lokal og global i senn. Folk er og affær. Og det er ikke noe nytt ut i. De genka en ras som er et slag av livsøv og tråd. Og rasen binder plåssene sammen. Knutene i en nete eller en tråle, sier Tim Ingold, er plåssene som binder folk sammen. Her krossast veier tarra. Røtnar er utskiftar vid rotor, from roots to roots, sier Jonathan Friedman. Så start er plåsset blivet nekka meira dynamiskt og brøytligt enn det hever vært. Hetta hugsa folk kanskje ikke så nek om, men de unge liva vi heson i kroppen. Nudje milar hava eisne en leiklot i myndene. Tog milar til dømes allnete, få at de unge at krossa mørsk og at skapa sambond, og i annars høyde hårst til plåss, og ikkje våre at komli. Røter, sier Gassam Hake, og er antropologer og tilflytare i Australien, eller rootedness av enskon, eier ikkje miskiljast som til at standa fastur, at ikkje sleppa urstega. Tog folk oppliva i verleika noen ta øvota. Røter vera, så ansaknar litt det kan ljåa, opplevdar som et eika pær av vantjon. Hetta er just det, og i halte man kan sia om føreskan ungdom og plåsse. Eller røtnar til førjar og idea. Det er et eika pær av vantjon som gjever til et flå og i negg folk øvunda til. Takk for det. Takk for oss, og for lesen. Så er det lika da. Ja. Tusen takk for det. Takk for det. Ja, hjertelig lukke for oss. Takk for den gode foreleseren. Og hvis folk har hodla prata sitt mer, så er kaffe og drekke utenfor. Så kan man prata og kanskje spyrja 4-16 minutter av hvert på det også. Større takk for at jeg kom.